Hallais YouTube og velkommen til episode 22. Vi går bare rett på sak. Jeg trener rygg og biceps. Har strak mark. Og jeg har jo fått meg ny treningssplitt, så den skal jeg snakke litt om i dag. Og det er derfor jeg har strak mark på pulløkten min i stedet for legg det økt nummer 2. Klokken er nå 7:30 på kvelden. Det er lørdag, det er påskaften. Og det er nesten ingen her, og det er dritig. Og derfor jeg trente sent. Så nå skal jeg egentlig bare ta dere gjennom økten, forklare ny splitten min, og så blir dette bra. Det som er digg nå er at Robin har laget en sånn svær plattform her, som vi kan ta markløft på. Så nå er det sånn fint på utstillingen når du er markløft, så tar jeg strakmarken oppe her. Så har du masse publikum som ser på. Men grunnen for at vi har den plattformen der er fordi at det bråkte så mye for de over, så du har laget en plattform sånn at når folk tar markløft og det smeller i bakken, så skal den plattformen hjelpe. Men nå begynner jeg med arbeidssett nummer 2. Du er ferdig med alle de tre settene med strak mark. Jeg skulle egentlig filme set nummer 2, men jeg glemte å trykke record. Men det dere kan se som er hovedforskjell. Oi, jeg svimmel reist meg alt for fort. Før så gjorde jeg det oppå disse klossene her. Nå tar jeg det rett på gulvet. Da måtte jeg faktisk droppe fra 160 ned til 120 med den lille ekstra arbeidsveien. Men jeg er blitt myk nok til å gjøre det, så dere kanskje så på klippet. Og samtidig så er det litt drit å være avhengig av disse. Hvis jeg trener på et annet gym, så har de sikkert ikke blokker som er like høye. Og det er irriterende om å gjøre det inn i et rack. Nå tenker jeg, nå får jeg lengre arbeidsvei, mer strekk på hamstring, litt mer korsrygg, så det er egentlig bare gulv. Og det er litt digg å kunne dra det fra gulvet og ikke føle at du jukser sånn som jeg gjorde med disse. Så dette er egentlig veldig bra. Jeg tror jeg kommer til å øke ganske fort på disse. Det er slutten av prep, og jeg har nylig gjort denne endringen her med de blokkene. Så jeg tror nå når det er off-season om litt over en uke, kommer denne her til å fly opp, og det blir gøy. Velkommen til VoiceOver, folkens. Nå skal jeg snakke om den nye splitten min, forklare hva den er, hvorfor jeg gjør det sånn. Og i bakgrunnen her så har dere siste økten fra denne nye splitten her. Og da ser dere at jeg trener rygg og biceps, men jeg starter med strakmark på ryggøkten. Tidligere så har jeg gjort strakmark på beinøkt nummer 2, der jeg har hatt litt mer fokus på rumpa og hamstring. Men jeg konkurrerer jo i mens fysikk. Beina mine er genetisk ganske bra og vokser ganske fort, og jeg har jo trent bein 2 ganger i uken de siste 10 årene jeg har trent styrke. Så nå er det på tide å begynne å fokusere mer på overkroppen, det er den som vises mest i mens fysikk. Så tankene er at jeg kjører push, pull, legs, hvile, push, pull, med strak mark på pulløkten, hvile. Da får jeg alltid trent pushøktene som er med bryst, som er den svakeste delen på overkroppen min, først etter rest days. For jeg har rest etter push pull legs, og så har jeg rest etter pulløkten med strakmark. Og grunnen for at jeg har strakmark på ryggøkten, er bare for at jeg skal slippe å trene så mye hamstring på beinøkten, så beinøkten er hovedsakelig masse quads, litt legger og litt hamstring, og så får jeg litt mer hamstringvolum skvist inn på ryggøkten. Og grunnen for at jeg har lagt inn på ryggøkten er rett og slett fordi at du trener mye rygg i strakmark. Korsryggen får kjørt seg skikkelig, så derfor synes jeg det passer fint å ha den inn der. Og så er det at det er litt gøy å kjøre markløft, selv om det ikke er vanlig tradisjonell markløft, det er strakmark, på en ryggøkt, sånn som jeg gjorde back in the days. Så er den nye splitten, den er nesten helt lik som den forrige. Fjernet en leg day, og tatt strakmark på pulløkt nummer 2. Og dette er bare for at jeg skal få mer fokus på overkroppen, en hviledag ekstra, litt mer fleksibilitet i hverdagen, så dette blir veldig bra, og jeg gleder meg skikkelig. Det blir litt deilig å bare kunne trene 5 ganger i uken, men også det at jeg kan fortsatt beholde strak mark, og dette skal forhåpentligvis gjøre at det blir en enda bedre mens fysikk utøver. God morgen, YouTube. Dette er helt sykt. Jeg fikk en ny lav innveying i dag. Peak Week er i gang i dag, så dette er da offisielt den siste innveyingen før Peak Week. 73,8. Det er helt sykt. Jeg veide 75,4 dagen før Sandefjord. Og nå er jeg så 3,8. Jeg har pushet beinhardt siden Sandefjord oppe. Blitt mye linere, gått mye ned rundt midjen, rundt hoften og rundt glutes. Ja, det er sykt. Jeg hadde nettopp siste check-in med meg. Ikke siste, men siste søndags check-in for Nora Classic. Nå fremover blir det bare masse check-in med bilder og snakke face to face med Markus. I stedet for å bare sende inn check-ins via appen, men nå skal jeg ned og posere på kaliber, spise frokost, peak week i gang, så ingen carb. Så tenker jeg egentlig bare å ta dere med der, og så
blir det god stemning. Jeg er tom for. Ja, hva er begge smakene da? Ja, jeg tror det. Nei, jeg tror jeg tok jævlig mye Blue Raspberry. Ja. Hatt med en Rare Dad der den sier det. Er du med? Ja, jeg bare føler at Red Dead bør liksom ta mindre vekk fra presset eller sånn. Ja, det var det du sa siste dag. Ja, og da er sånn... Så... Jeg vet ikke, jeg liker... Det føles som skulderleddet blir litt diggere enn å... Når jeg har litt Red Dead. Ja, men altså... Start med en Rare Dead, og så rett over en press, og så en sidehev. For eksempel en maskinsidehev, og så en enarm kabelsidehev, for eksempel. Ja. For jeg gidder ikke manualen, for jeg hater manualen. Ja, men altså, den er liggende, jo skamdygg i kabel. Ja, enten liggende i kabel, og så er maskinen, og... Ja. For eksempel. Det går jo sånn. Ja. Så ser du bare hvordan han i året her. Det var så koselig når jeg så dere sto her, så jeg måtte bare bort. Fikk du noe bra? Ja, jeg gjorde det. Fikk meg litt fotballsnakke, så jeg så bare sånn... I do not know what to do! Ok, jeg skulle filme Robin i sted, sant? Og da pleier jeg å gjemme kameraet sånn at han ikke skal se, så tar jeg det opp sånn. Men en gang han ser det, så blir han sånn awkward. Så. Men... Jeg tok han bak ryggen og bare... That's natural. Men det er lenge siden du har vært på kanalen, dette er sånn comeback. Oi, det er det faktisk. Ja, det var vel. Vel... Legg det igjen forrige gang. Shit. Et år siden. Rett det... Rett av den stengen. Ja, stemmer. Hvor lenge siden er det... Hva? Åh, det er lenge siden. Det var på Sats Lagoon det også. Ja.